seg å høre om badnaratten da sottmalan og om tikkara ratten det. Øysen ta i tider 13 år. Så det femt av badnaratten da sottmalan. Og i år det noe særlig at det noen skoler som ikke har yngst av vi på grunn av koronasmittene. Så vi ordentlig glad for at det noe som her, og vi får få helt sikkert en ordentlig gående. Og det var også noe som var her i morgen. Skulle det være noe 150 folk i det, og så 250 i morgen. Ja, jeg halte at jeg skulle si av vittikon at til kunne ta i tid til å ha matpakka vi, kan ikke ut fra, så kunne de ete til å matpakka, vi til å ha døvrastek klokken 12 til 8. Da kunne de fære inn i skalen, som et nok så størst høle her ved søyen av, de fære ut, og så fære de nye etter. Så kommer de til skalen, og her kunne de ete til å mat. Og i døvrastek noen. Og til områdene at tid køyre til skrell som tid heva, og i skrellstativene at litt nærkere stand av gulven, og det skal slett ikke etast inni her. Hette et av de fineste og beste hølene vi i førjen, og det vil jeg ansvarsere vel etter dem. Og det skulle stå nok av rusk og litt forskjellige steder rundt, og til øyne nok av spritt dukken i stedene og i husen, så de kunne spritte til hva henter. Da de har bruk for tog. Jeg hadde ikke til annars sånn jeg skal si at rett, utan at jeg er ferdig at bjøde Jonah Eidesgaard fra Badnabeta, velkommen. Skulle Jonah klapp? Men nu har vi kjalt med det, ja. Hei, jeg skal prate om virksomhet av Badnabeta. Badnabeta, det en